siste tippeligagen. Fotballens Oscar Piris, Kniksenprisen, ble innstiftet av Norsk Toppfotball i 1990. Juryen har nominert tre kandidater i hver kategori, hvor det er klubbene i Tippeligaen og Adeccoligaen som har stemt inn vinnerne i respektive kategorier. Her i Ålesund så har vi en vinner. Årets midtbanespiller i Tippeligaen, Mikael Barrantes! Det er jurymedlem Jon Bergsvang som står for overrekkelsen av prisen til Barrantes. Hey! Hey!
møtes igjen i 2012 for nye utfordringer.